Nei, bur på Aksel. Dreng og gutter, rett. Svare Grieg var en ekte dreggegutt. Måtte han for alle tider stå som et mønster på en dreggegutt og på en dreggefondeværer i særdelighet. Disse ord står jo å lese i historien til dreggesjefen i 1895. Marius Meyer, det samme år som Svare Grieg døde på landtursdagen. Til hans begravelse, pinseaften, kom det over 200 år gamle og unge dreggegutter. Under den floromsydde dreggefaren og fulgte ham til graven. I Bergensavisen stod det flere artikler om hans død i dreggeuniform. Men én ting ble man alle enige om. Man hadde mistet en kamerat. Ja, en ekte dreggegutt. Som for ettertid skulle bli et eksempel på hvordan en dreggegutt skulle være. Svare Grieg var spesielt godt kjent for sin lystige og gode humør. Tenk igjennom hvor viktig med humøret er, gutter. Som fanebærer Svare Grieg unik. Ja, når han gikk på rad sammen med folk i voldsom trengsel. Så også den landturen i Breggen, da han falt om etter paraden. Hans aller siste ord var disse. Hold faen. Og Svare Grieg brukte sine aller siste ord til dette, sier alt. Dette må vi og framtidige dreggegutter ta lærdom av. 5 av kransen. Skal legge ned? Ja, gutt. Den største ærbødighet legger jeg ned denne kransen. Til minne og sørging for 1 minutt stille. Press it there.